Hallo folkens, og velkommen til nok en ny video på kanalen. I dag så har jeg rett og slett fått en liten utfordring av Telenor Young. De har jo, som vi alle vet, verdens raskeste mobilnett. Men hva betyr egentlig det her? Jeg har derfor lyst til å teste det litt skikkelig. Jeg tenkte, la oss ta med oss FIFA-konsolen ut, game litt FIFA ute. Og hvilket bedre sted å gjøre dette på i Norge enn Ullevål stadion. Det i seg selv jo en challenge, men jeg tenker at la oss bumpe det opp litt ekstra. Vi må få en skikkelig god utfordrer her, og da har jeg sett litt nedover meritlistene når det kommer til FIFA-spillere her i Norge, og det jo noen som skiller seg veldig ut. Han Norges første vinner av Eliteserien i FIFA-utgave, og jeg snakker jo selvfølgelig om FIFA-maestroen selv, Arkan Resu. Hallo, Arkan! Hva skjer, bro? Du flink. Du veldig flink. Og av den grunn så vi også et fotballskur her, og vi skal ikke sitte på benken i dag. Vi skal ut og spille fotball først for å avgjøre hvor stor bagasje du skal få når du kommer til laget ditt. Fordi du må få noen ulemper av det der. Og jeg har planlagt det slik. Jeg har tre straffespark. Avhengig av hvor mange jeg skårer på, så får du bransjespillere. Så skårer jeg på tre, så får du tre bransjespillere inne i salen din. Det digg, ass! Yes! Så vi hopper rett og slett rett ut til det. Tre straffespark, og utover det så skal jeg prøve å gi deg så mye ulemper som overhovedet mulig. Beklager for det, kompis. Skal jeg redde alle? Ja. Yes, folkens, tilbake på fotballmatta. Jeg satser jo på at mobildataen kan komme til unnsetning for min del i matchen, men jeg vil jo først og fremst gi inn litt bronsjekort også. Jeg vet at Arkan en god FIFA-spiller. Så ja, vi bør starte på den måten her. Oi, det helt av Rabuda der, altså. Ok, folkens, det vil si en bronsjespiller til Arkan der, altså. Jeg har lyst til og det går hans med to til. Der, ja! Arkan står med en, jeg står med en. Det vil si en brosjespiller inn i laget ditt. Har du troa på deg selv frem på siste sekund? Ja. Ja. Synes jeg du forteller lykke til, jeg. Inn i mål med det! Er det to ting som Arkan hater, så er det harde baller og hunder. Så vi kjører på med førstnemte. Don't do it, please! Don't give up! Please come straight from the underground! Da ble det rett og slett to skåringer på dullebassen, og det vil si to bronsespillere til deg. Selv en champ må lide litt i tid, du. Det går bra, vi fikser det. Ja, vi satser på det. Så til Ullevål we go. Nå skjer det store oppgjøret. Der er det kamp! Nå har vi fått fullført en liten straffespark-konkurranse. Det ble 2 av 3. Det jo helt all right. Men jeg har en liten surprise til deg etterpå, fordi altså, du god. Men jeg undrer ikke to bransjespillere. Så fotballseansen, den over. Da trenger vi ikke den mer. Jeg vil fremdeles si til deg, ikke to bransjespillere, Arkan. Jeg vil bare ha en bransjekeeper i golden. Så bytt ut han der ekle fandesar du har med en eller annen bransjespiller, du. George fra Liverpool. George, ja. Alle dere der hjemme har kjennskap til den store George på 1,91. Han er flink. Utover det så er det meg som skal spille på mobilnett. Du skal på fastnett inni landslagsbula. Og så får vi egentlig ta det derfra. Ditt ultimate teamlag, det jo ganske bra. Det veldig bra. Det er bra, Arkan. Jeg ønsker deg heller og lykke, fordi takk. Jeg trenger med George. Ja. Oh yes! I swear you'll never see anything like this ever again. So watch it. Drink it in. Da jeg finner meg en god posisjon på benken. Her har det sittet mange landslagsspillere opp igjennom. Nå han Dulle her. Hei og velkommen til meg. Med meg på telefonen så har jeg Arkan. Hei, hvordan går det med deg, kompis? Det går veldig bra. Klar for å slippe inn 5 mål og risikere all status? Selvfølgelig. Vi kjører en virtuell handshake og ønsker hverandre lykke til. See you on the other side, bro. Boom! Det her er laget mitt. Det her er egentlig mitt endlag med the likes of Ronaldo. Vi har Ronaldinho, vi har Van Dijk. Det veldig mye snacks her. Og i tillegg til det så har vi Fredrik Nordkveld på benken. Han må med, og han må inn. Så da får vi se da om fastnettet slår mobilnettet. Altså, det greit å nevne at Arkan veldig, veldig god og vesentlig bedre enn meg. Så jeg skal ikke skylle på mobilnettet om det blir tap i dag. Det skal jeg ikke. Her har vi laget til Arkan. Det er veldig bra. Men det eneste jeg biter merke i er George. Det George i golden, og da har jeg trua på at alt kan skje. Interesting. Lykke til, Arkan! Måtte den beste vinne, bro! Lykke til! Jeg har aldri
aldri spilt online mot Arkan før, så det her, ja, så nå begynner jeg med de der lakrokettisene, og det liker jeg dårlig. Jeg må bare fokusere på det defensive, og bare holde unna, og heller gå for langskudd mot vår kjære George. Jeg vet at Arkan ikke har spilt så mye av han heller, men jeg vet også at han kan være dødelig på offensiv. Arkan, har du pensjonert deg, eller? Det så absurd å tenke på at jeg sitter her på Ullevål og spiller FIFA. Så får du gå hans. Nei, nå kommer hullet litt. Det straka veien gjennom, vet du. Det E6 som måtte ta lakruketer. Jeg ser hva han skal gjøre, men jeg klarer ikke å gjøre noe mer. Stopp det der! Det har gått 12 ydmyke minutter, og... Oi! Se på den da. Ja, ok, det greit. Du skal få lov til å prøve, Arkan. Du har liksom... Det kameraet der har blitt min nye Arkan. Hei, Arkan. Ja, ok, greit. Hva er planen din nå? Ja, du har mye sjanser, men du setter ikke, Arkan. Sånn, ja. Ikke... Det er deilig spill. Der, ja. Pen! Dunk! Arkan! Arkan, det er helt krise! Det der må du sette, Andri! Ok, greit. Hold det gående. Cancelo dunker inn den. Der har vi Ronaldo, ja. Der har vi Van Dijk! Arkan! Altså, nå var det stille opp i heimen der, men ja, takk for det, Van Dijk. Nei! Jeg tror han begynner å bli litt stresset der oppe nå, for nå leder jeg. Det er faktisk Van Dijk som treffer Van Dijk, og så går det inn. Det er nydelig. Nå kommer han her til å vise meg null nåde. Null år. Hei! Ingenting. Nå klager sikkert Arkan på den avgjørelsen der. Garantert. Igjen, tar med ro. Bare la ballen gjøre jobben. Veldig bra. Ok. Så chipper vi den opp dit. Videre! Nei! Og så tar Georgen! Ja. Holder bra unna her nå. Jeg bare fortsetter. Jeg legger ikke om noen taktikker. Det gjorde jeg mange ganger i E-serien, og det bare viser seg å ikke være lønnsomt i det hele tatt! Ja! Ja, Arkan, du skal få for den. Det er en fin scoring. Altså, jeg tar ikke noe vekk fra det. Sånn. Pent. Innover til Ronaldo. Dunker til på volleyen! Nei! Jeg må fortsette å gå for de der! George henger jo ikke med der. Det er... Bare i vinklet den litt mer, Ronaldo! Men altså, se på den upåklagelige kvaliteten her, da. Altså, det her er bedre connection enn i Weekend League. Nei! Nei, nå er det en dårlig feeling. Hvis han får en scoring for pause, så har det veldig mye å si. Da kan han legge om strategier og sånt i pausa. Nei! Det gikk helt fint. Det var akkurat sånn jeg planlet det. Nydelig! Hallo, bro! Hva er tankene etter en første gang? Nei, det er imponerende. Ja, takk! Jeg skylder på George, det er første gang. Ja, vet du hva? Det var ikke et pent mål. Det var det ikke. Nei! Der sender han meg helt inn i pølsebua. Dette burde bli en scoring. Men helt... Nei! Hva er det som skjer bak i forsvaret der? Oi, shit, vi spiller... Oi, hvis han scorer på den corneren her, så er det fordi jeg ikke følte med. Det er bare på grunn av at jeg følte ikke med! Jeg gjorde... Jeg hadde den kappen her i min hulehånd. Pent. Nå begynner det å regne her også. Det er bare fordi vi ligger under. Hvis jeg får en scoring her nå, så er det rett opp igjen. Nei, det der? Det er ikke lov. Nei, Arkan, slutt med dette her. Jeg liker ikke at du er inne i min boks. Det vil jeg ikke ha mye mer av. Å, herregud, se. Nå begynner jeg med de der... Kroketene sine igjen. Jeg trodde du hadde lagt fra deg det der etter første gangen. Bro, kan jeg få ballen, eller? Det var mye måker og sånt her. Det sier man ikke så mye under gaming-seanser, men nå var det ganske mye måker her. Sjekk nå. Der. Og så dunker vi til. Det her er god posisjon. Ok, kom igjen nå. Se på det der ufyselige taklingsarbeid. Men han vet at han hadde gått inn. Hadde han ikke taklet, så jeg kan respektere det. Hysj! Ok, greit. Hvis jeg bare lemper det til bygget her nå, så går den her rett inn. Sjekk nå. Og så stolpetreff! Nei! Angrepet er ikke ferdig. Vi må bare ta oss tid. Nydelig. Så lemper vi den opp dit. Og så BOM! Nei! Enda stolpetreff! Arkan! Nå er jeg litt flaks. Altså, det er en bransjekeeper i Målboys. Bare putt ballen mellom stengene, så går den inn. Da er det kort corner igjen. Nå begynner jeg å få dårlig tid her. Jeg må opp i angrepet med en eneste gang. Den er fin, Van Dijk. Den er veldig fin. Det er ikke like fint. Nei, det her går ikke. Få vekk. Ja, han viser respekt, ja. Fy for nytten, jeg orker deg ikke mer. Gi meg 10 på 20 nå. Arkan vinner jo 3-1. Jeg synes det er voldsomt frustrerende. Stolpetreff meg her og stolpetreff meg der, men det er lett å være etterpåblok. Ja, det er synd på deg. Det er synd på deg. Bro, how many post hits can a man take? 3 ganger. Men
Den beste mannen er den som putter flest kasser, og det ble deg i dag, gutten. Arkan tar seier, men vi ser at den store vinneren her er fastnettet. Vi får 3 stolpetreff og 1 scoring. Jeg vil si at det er en stor seier i seg selv. Poenget er fremdeles at mobilnettet det funket fett, og det var basically som å game hjemme. Så jeg mektig imponert. Men rest skal være rett. Arkan vant, og han skal prøve å plante ball i Rababi. Dette for George. Det er blød, vet du!